Det kom en film fra Hollywood som traff hver kino som et skudd. Folket trosset snø og sludd og stilte seg i kø. Den handlet om en pike lill som ble så sur og sær og vill at alle trodde at hun ville komme til å dø. Hun er besatt av fanden selv, sa presten som kom dit hver kveld, da byens legepersonell fornuftig meldte pass. Jeg har en venn som fikser den slags djevelskaper, men, sa presten, enn så lenge må hun bindes fast til sin madrass. Åh, eksorsisten, skrekken brer seg raskt blant byens kino-klientell, men åh, eksorsisten, er kinosalen stappen likevel. Og piken klorte, svor og skrek, så selv vår prestevenn ble blek og løp til husets apotek og tok en dispirin. Imens var redningen på vei, en mann i svart med hatt på snei, en antidjevelskapslakei med alvorstung profil. Så møtes da en tåkekveld vår prestevann og fanden selv, en kjempemessig stjernesmell med dette resultat, at presten dør, men før han gjør er djevelskapet jagt på dør, og alt er nesten blitt som før det onde attentat. Skrekken brer seg raskt blant byens kino i en selv, men åh, eksorsisten, er kinosalen stappen likevel. Men nå har publikum fått nok, de bæres ut i dyster flokk med nervesammenbrudd og sjokk og brokk og var i men. Og noen roper fysj og fy, mens andre roser blir sky, og slik har filmen fått sitt ry som skrekkfilm nummer én. På tross av blandet hylekor i Hollywood er gleden stor, man feirer med en stinkador og ny portemonnaie ved hjelp av en suksessdemon som ble til kassasensasjon, så har man sikret sin pensjon. Ja, takke faen for det. Åh, eksorsisten, skrekken brer seg raskt blant byens kino-klientell, men åh, eksorsisten, er kinosalen stapper likevel. Eksorsisten, skrekken brer seg raskt blant byens kino-klientell, men åh, eksorsisten, er kinosalen stappfull likevel. I'm telling you that that thing that scares isn't my daughter. I want you to tell me that you know for a fact that there's nothing wrong with my daughter except her mind. You tell me you know for a fact that an exorcism wouldn't...